Orange County, et sted som heter Crystal Cove. Etter krigen så var det en del familier som fikk lease eller leie land helt ut ved kysten, og de bygde masse små hytter av ingenting, eller skrapved og plastikk og gamle vinduer og sånt som de fant. Etter hvert så greide de ikke å holde orden på det, så for noen år siden så tok fylket eller kommunen over og bygger opp på nytt og leier ut, og nå er det da blitt en sånn trist begivenhet. Så du kan leie her, men det er helt umulig å få leie, visst nok.